Da var det dagens koronaoppdatering fra Risør kommune. Fortsatt ingen registrerte smitta i kommunen. Skolene er nå i gang. Det er mange tilpasninger. Mange ute så mye som mulig. Noen har fortsatt hjemmeundervisning på deler av skoledagen. Men vi prøver å få til så mye undervisning på skolene som mulig. Jeg ser jo mange elever savner det samværet og samholdet med andre elever, og det er viktig. Vi arbeider med busstransporten, slik at alle som har krav på skyss, kommer med buss. Det blir litt krevende nå som også Risør videregående er i gang, men vi skal finne løsninger, eventuelt med å bruke ekstra busser. Fortsatt gjelder oppfordringen om at de som kan få noen til å kjøre seg til skolen, som ellers ville tatt buss, enten det er foreldre eller andre som kan kjøre, så oppfordrer vi til det. Ungdomsrådet i Risør har hatt møte. De har oppsummert erfaringer med skole hjemme, og alle sier at det har gått rimelig greit. Litt ulike erfaringer, men stort sett veldig bra. Noen synes det har vært mye å gjøre, og de ser selvsagt fram til å begynne på skolen de også. Vi har også snakket om sommeren i en koronatid, og de sier at her gjelder det å glede seg til sommeren over de små og nære tingene, å møte venner, være ute og bade, være på turer i nærområdene, slik at det blir en best mulig sommer. Det har kommet en veileder for organisert idrett. Det er nå større muligheter til trening i lagidretter, også med ball. Vi avventer litt om Risørhallen skal åpnes. Det avhenger av behov for renhold, og her må vi gjøre nokså strenge prioriteringer. Renholderne, som jeg har sagt tidligere, er svært viktige i vårt smittevernarbeid. De gir forsterket renhold på skoler, institusjoner og ellers der folk samles. Og det er en svært viktig del av vårt smittevern. Men vi har et begrenset antall renholdere, og vi må bruke de ansatte best mulig og prioritere strengt.